Når du legger på lett kjetting på en traktor, så må du huske på at en ikke må ha det for stramt. Det må være godt og slakt, sånn at kjettingen får vandre på dekket. Har du det for stramt, så sliter det veldig på dekket og på kjettingen. Har du det for slakt, så blir det også motsatt. Så litt mer luft i dekket, og så kan du ha en god slakk i kjetting. Når kjettingen får henge og vandre fritt og fint på dekket, så legger den seg fint ned på bakken foran hjulet etter hvert som du kjører. Når det er bare asfalt, så husk på at du kan spare masse kroner i kjettingslitasje på å ta kjettingen av. En lett kjetting er veldig rask og grei å hive av og på, sånn at du vil spare store kostnader med å ta den av under transportetappene. Vi selger Flom sin kjetting, og har du behov for kjettinger, så tar du kontakt med oss for et tilbud. Her vil du se at det er god klaring, og at kjettingen har lett for å vandre. Og en kan også passe på når en kjører at av og til så skifter retning på kjettingen. Ikke ha samme kjettingen samme veien hele veien. Ta snu kjettingen av og til, så den blir jevnere slitt på alle sider.